Jeg er trøtt som et ydyr i dag, men det er på tide med jobb, så man får legge bort det. Jeg har sovet godt en natt. Jeg har også den krisen min som faktisk ikke har gått bort. Men, sånn skjer. Ja, hva skal jeg si? Jo, litt jobb nå, og så blir det å dra hjem og så finne fram hva jeg skal vise fram i disse lookbookene som vi skal filme hos mamma i dag. Jeg håper at det blir litt bedre vær, for at jeg flyr rundt i kjoler på Nes når det blåser og sånn. Det er ikke så moro. Så vi får håpe det blir litt penere vær. Men jeg gleder meg til middag med mamma i dag da. Så det blir hyggelig. Så vi får se hva denne dagen bringer. God morgen! Jeg er litt tidlig ferdig i dag, for bestefar skal hente meg, så jeg er litt forberedt på at han kommer litt tidlig. Jeg trodde han hadde kommet allerede, men det var ikke han. Så nå sitter jeg egentlig bare og venter. Jeg tenkte jeg skulle gå ut om en sånn 5-10 minutter, for da har han sikkert kommet. Og så er det jobb, og så er det middag hos mamma i kveld, og vi skal filme 2 lookbooks hos mamma i kveld. Så det blir jo gøy, som er til september-bloggserien, så dere får ikke sett den på en stund, men det kan jo hende dere ser en liten sneak peek av filmingen senere i dag, men det er like gøy at vi skal ha med mamma på igjen også. Ja, nå er det ville tilstander i Mosket, så det var stor blad i dag, og en mann på Skarmyr, ja. Eller oppe der. Blir kidnappet. Jaha. Og det bryter seg inn i huset hans bevepna. Var det her i Moss? Ja, så på Skarmyra her. Ja. Så de bryter seg inn i der, og så de trua med seg mannen. Ja. Ja, nei, jeg så det i går, så saken om det var vel på VG, men det sto bare Østfold. Det sto ikke hvor i Østfold det var, så jeg hadde ikke fått med meg at det var i Moss. Jo da, det var i Moss, på Skarmyr da. Ja. Så han... De hadde finnet inn og var ute. Jeg tror de tok... Gikk inn igjen ute i Vestbjørn, og det var... Ok. Jeg er litt tidlig ute på jobb i dag, så jeg rekker å spise frokost. Så jeg bare spiser et rundstykke og en banan. Jeg synes det er veldig godt å ha banan til et sånt fint rundstykke og sånt her. Og det hadde jeg igjen fra lunsjen i går, så da spiser vi det til frokost. Ferdig på jobb! Jeg fikk Snapchat fra en som heter Hanna nå, så vi skal hilse til Hanna. Tusen takk for Snapchatten. I dag så tror jeg jeg har fått det 3 eller 4 stykker som har lagt meg til på Snapchat. Og det er jo koselig. Så moro. Moro, moro, moro. Så nå skal vi hjemme om og hente en hel haug med stasj som vi må ha før vi drar til mamma. Vi må huske å ta med laderen til kamera blant annet, for vi må lade det opp litt. Ja, men altså, det her er jo ikke akkurat noen lookbook-vær, da. Ja, men altså, lookbook-vær, det er jo klærne som er viktig. Det passer jo veldig fint som høst, da, siden vi skal filme det. Ja, vi skal jo ikke filme det i dag. Nei, det skal vi ikke, nei. Nei, det skal vi ikke filme i dag, så... Nei. Det passer ikke så bra likevel. Da lager vi middag. Middagskvinne. Mamma har kjøpt... Her kommer frokostskinka. Vi har middagskvinne på kanalen, har vi ikke det? Jo. Så hvis dere søker Norway Twins og middagskvinne, så tror jeg det skal komme opp en hvordan man gjør det her, alt oppsett. Eller hva det er for noe. Hvis det er også noe dere lurer på. Vi skal også filme en lookbook i dag, men det regner akkurat nå, så vi får se da om det blir noe. Hvis ikke, så har vi bestemt at Pia skal stå ute i regnet, og så skal jeg og mamma stå i døråpningen. Nei, med den til. Du har 4 du også? Ja. Men hvis du skulle ha på den genseren der... Ja, så tar vi den samme stripene. Ja, så er det litt kult sammen med den her. For jeg tenkte det, den hadde jeg tatt, men da vet jeg ikke om jeg hadde tatt... Det er jo liksom, kan jeg ha hvit bukse? Ja. Eller så har jeg Ola-skjørt. Men jeg hadde, fordi at mitt er sånn, det er den. Og så hadde jeg også den til. Men det er mer sånn fest da. Ja, men det går an. Ja, for det kan vi ha, da kan jeg ha på meg den her, ikke sant?
For det er litt sånn, det er den mest pynta som jeg har. Ja, da er det pynt. Ja. Men, da er det pynt. Og så er det striper mot striper. Nå har vi nettopp filmet mor og datter lookbook. Det tok oss egentlig godt en time, gjorde du ikke det? Jo, det gjorde faktisk det. Under eller foran? Stå under, men stå sammen med Guro, du. Så nå skal vi ta et screenshot-bilde. And it's a wrap! Det regner, og vi har filmet lookbook, og det regner. Så nå har lookbooken kommet til å være under paraply. Det er en god opplevelse. Det regner ikke, eller grann? Jo, det regner. Og Kim og Thea har flyttet nærmere skolen til Thea. Så nærmere. Hussy here. Neida, det var en intern spøk mellom oss og Thea. Bare sånn at det er sagt. Nå har jeg masse klær. Du skal ikke filme kjolene dine. Altså, hvor mente du at vi skulle gjort det da? De kunne vi gjort under trea. Ja, ellers så kunne du gjort det inne ved... Ja. Da blir det kjoler. Hei, Emma! Hei, Emma! Du er superkul. Tusen takk for Snapchatten. Nå skal vi ut og filme kjole-lookbooken til Guro, i hvert fall begynne på den og se om vi kanskje kan få... Det regner fortsatt, men vi gir oss ikke med det. Men jeg må ha paraply til og fra. Ja da, men jeg skal ha paraply også. Men mamma kunne kanskje vært med ut som en slags sånn... Sånn assistent. En kameraassistent. Klespakke med merkeklær, størrelse ML, merke som Day, Inwear. Day? Aldri hørt om. 10 Rio, klær for vanvittig mange tusen, selger sørstyrene 813, hver noe ubrukt, noe brukt på. Det så tydelig ut. Men, kan ikke du gå bort og se om du ser noen steder som du har lyst til å filme da? Er du klar, kameraassistenten min? Ja, altså hva skal jeg gjøre, sa du? Skal jeg bare filme med kamera? Ja, nei, nå kan du være med bort, så... Jeg kan på meg sko! Nei, ja, men altså, ikke akkurat nå, da. Men jeg tenkte at du kan vlogge litt, men så kan du kanskje holde paraplyen for Guro og sånn. Altså, ikke over henne, men mens hun filmer. Tenkte jeg bare. Men her er Guro i gang med å vise kjoler. Det regner og blir våt. Kjempefin. Her står regissøren. Og dirigerer og redigerer, holdt jeg på å si, ikke redigerer riktig enda, men regisserer. Japp. Yep. Da syns du, i hvert fall. Da syns jeg, ja. Er det jo trivelig? Ja, kjempetrivelig. Venter vi bare på at Guro skal skifte? Nå håper jeg Guro er kjapp og skifter. Ørten kjolene sine. Og jeg håper å ta på seg den fine som hun hadde glemt, for den er jeg så... Monica på jobben har den, skjønner du. Åja, men jeg bare... sifra, ja. Ja, nei da, men det, han kommer jo etter hvert. Ja. Så, hvis det regnet tiltar, så spørs det om ikke vi må dele det opp. Ja, det kan hende vi ikke får filmet alt i dag, ja. Men hvis vi hadde tenkt å komme ut her da, og så filme resten her også. Ja, men det kan vi gjøre, det er bare veldig... å komme, det er bare å komme ut her. Se på liksom bakgrunnene vi får på lookbookene. Det har vært veldig moro. Det har vært kjempegøy å prøve klær, og nå plutselig har jeg antrekk som jeg... Oi, det kan jeg bruke sammen, og det kan jeg... Ja. Så da, ja. Så er det litt gøy å vise mamma en av de videoene som er... For det, en lookbook er en typisk sånn film som tar... lang tid å filme, for det er ikke bare å sette seg ned og prate og så ferdig. Nei, jeg følte meg helt som å gå på et sett, ja. Det er veldig mye sånn, ja. Når jeg har ansvar, så blir det mye dirigering og prøving. Og, ja, men da blir det bra, vet du. Og så, feiling og ja. Prøving. Og, men du er flink, og dermed så blir det veldig bra. Ja, så jeg føler liksom det at vi har fått litt variert bakgrunner og liksom sånne ting, så det... Ja, det var gøy. Ja. Moro, moro, moro. Så da, det går dette her. Ja, hvis du trenger 150, det der er 250, så ja, det holder. Jeg synes bare det er så lite. Ikke må benembe. Jeg har ikke tatt med sånne strødd på. Sjokoladehjerter. This is gonna be one fancy cake. Hva skal du i morgen? Jeg skal bakke kake. Ja, men hvorfor skal du bakke kake? Fordi jeg og det har vært sammen i 4 måneder. Så jeg skal lage middag og overraske meg, eller han vet jeg er der når han kommer hjem på jobb, men jeg skal overraske meg med litt sånn fancy middag og kake og gave. Det blir så koselig at det. Jeg har, ok, det her er ikke nyhet da, men han er ganske ny, men det er Litago uten, og det er uten tilsatt sukker eller søtningsstoff.
Og den er ganske kjekk, for det første for meg så er den da uten sukker, og for andre så er den sånn pitteliten. Jeg har også kjøpt meg sjokolademelk. Ultimo! Jeg har fått helt, altså det her er en av de beste sjokolademelkene, så spør meg. Hvis dere har smakt den, så skriv hva dere syns i kommentarene, for at jeg syns den her er kjempegod. Pluss at, altså, Ultimo, altså det, jeg kommer ikke over navnet. Navnet er liksom det beste med hele greia. God natt, folkens. Nå er klokka blitt mange. Vi skal bare redigere litt, og så skal vi gå og legge vårs. Vi skal ikke opp kjempetidlig i morgen, men vi kan ikke sove bort hele dagen heller, for at vi har ting vi skal gjøre, og steder vi skal være. Ja. Tusen takk for at dere så på i dag. Vi har hatt det kjempebra sammen med mamma og filmet lookbook. Jeg tror den lookbooken kommer til å bli så sykt bra. Ja, jeg tror vi kommer til å bli veldig fornøyd med den. Selv om det regnet, så tror jeg det ble faktisk veldig, veldig bra. Ja, pluss at vi gjorde litt mer ut av det enn det vi pleier på lookbook. Så... Jeg tror vi har lært litt i dag, og jeg tror det, at det kommer til å bli veldig, veldig gøy å lage lookbooker fremover. Og mamma hadde veldig lyst til å være med på igjen til vinteren nå, så da... Da, har vi det planlagt? Da blir det flere i hvert fall. Men i hvert fall, tusen takk for at dere så på. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Håper dere får en fin dag i dag. Og så ses vi. Natta!